Paulus Johansen. Det er godt med pause, ja. Det var bråttom igjen. Svett, vet du. Klar å se. Ja, det er. Nå ser vi. Helt passe. Svett, passe svett. Ja. Ja. Takk for sist. Det var ikke så mye fisk. Det var mer gras. Ja, fisk er fisk. Skål da. Skål. Skål. Det er jævla fin helg. Så god var det da. Artig. Fått fisk også, jo. Til å forvente. Det er godt å bli mett, da. Men dog. Helg kakebrød, så jeg har tatt sommer. Greit, ja. Helg kvitost. Jeg skal ikke skryte på min at den var over 100 gram, nei. Han var så over 100 gram jeg nesten har fått, da. Ja. To måten bed på hva jeg skjedde rett med en dag. Ja. Så middag går. Nappa går så klart for sånn. Jeg liker å hive ut med toppen fra den siden. Ja, det vil jeg gjøre. Tror du det? Kan du du på det, eller? Ja. Har ikke noen på det. Faktisk skal skjønne igjen. Ganske rett ned for oss. Ja, jeg tog til dette vannet du har. Blingser det, Anne. Ja, jeg tror faktisk skal være her, ja. Jeg har til noen liten bok borti her som jeg har flyttet dopa min borti. Søler den vår. Det er sånn som har større ut på nå. Fyra.
hjelpe oss da. Nå ble det så fort. Døv den, kan du si. Slepp av lur. Oransje, du. Spinner her. Spinner, ja. Jeg skal prøve å lure den oppi steinfanten jeg vil få. Kjempefisk. Ja, den var fin, altså. Her sier du den. Ja, det var det jeg også tenker. 6, 6. 6, 6. Finning ned. Liten badesur, men det var verdt det. Ja, det jeg bruker å gjøre sånn også. Fin fisk, feit og fin. Det er sånn vi fesker, tiden flask og dum. Ja, det er det. Det var en 0,6. Ganske akkurat. Men jeg er fortsatt litt opptatt av den på 850 gram som Stian tok til slutt. Men vi kommer dit også. Fisken er fet, fin. Og det er ikke noe å se på kvaliteten på innsida på den heller. Den er blodrød. Digg. Halle! Slutt opp. Da har den endelig spennende fått på den igjen og nå. Oppen får jeg den med på land nå. Fint revs. Yes! Oh. Helle! Oh. Samme størrelse, cirka. Fin og feit. Ja. Sterk. Fin. Kjempefin, faktisk. Etter å meste turens første storfisk, så var det jævla godt å få en på 6 nå. Kjempeting. Thank you.
mye valg på en ikke kjønner, men litt kortig her, så var det. Ja, bare borsken, vet du. Det er en idé, ja. Ja. Hva kan du hjelpe deg med? Det er mye store som mot meg. Ja, jeg har en par finner som var oppe til å rulle av der, og må bare ryggfinne dem og skoene litt sånn. To stykker som vaka. Prøvd på en inn først. Vappa og... Ja, men så... Det er ingen uke lenger bort der da. Og på en måte en gang du tar kjønn, ja da. Helt stilt i vattnet, vet du. To stykker som vaka. Fikk bare regn inn, ass. Jeg har vært med hjem da. Ja. Det stod 200 gram pluss da. Gleden, den var... Den var enorm. Den var genuin. Ja, den var genuin. Selv har jeg vært i solen glad med solen, liten fisk. Strengt tatt olje og fred, tenker jeg. Skikkelig knapp på bak. Da ser jeg
Det er 4 og 5 kanskje. Ja.